pushing Pete. Yes, sir! Ja! Og så har du også en som trenger boost i dag. Ah. Ah, ja. Windy, typen windy i dag. Så egentlig hadde kolik. Nå? Utsatt. Nå må vi ta turen ut, men plass av apekatt her. Få se. Ikke anbefalt av fastlegen her. Ikke anbefalt av fastlegen. Vi skal sjekke ut kolik om det kanskje kan funke, men vi får se. Vi får se. Ikke hopp! Mic check, mic check. Live fra Mammoth. Ok? Oh, watch out! Sneka dag 2. Ok, vi kjører etter det nå. Ja. I dag ble faktisk kvaliken avlyst på grunn av vind, så det ble practice, men det var dope. Ta det nå. That's a moment of truth, heter det. Det var det. Har han også fått covid? Fuck korona, ass. Helvete. Måtte se en snap til Jonas. What the fuck, bro? Hva er det som skjer? Har du fått covid? Ja, jeg har fått covid. Tar jeg maten? Der. Har jeg korona der? Koronaviruset er påvist i kroppen. Og det er selvfølgelig jævla leit. Det er noe som det er konkurranse og alle de greiene her. Timingen er jo helt hodemist. Så du får bare stå i det, bro. Gotta come back stronger, you know. Thank you, bro. Ok, da sjekker jeg PCR-testen, ass. Ok, bro. Er du klar for det her? Jeg vet ikke, ass. Det er liksom positiv, ass. Det er så positivt, ass. Det er så positivt, liksom. For jeg har fått covid, jeg. Hvordan vil du gjøre det? At du har en positiv test, liksom. Ja. Wow. Ja. Ok. Yeah, I can't go. Get Sebastian Sherba out of the ticket. Yeah, just cancel the flight. Okay, yeah, refund the ticket. Thank you so much. Thank you for coming. Goodbye. Goodbye. Ja. 1 time og 28 minutter. Skal jeg bo her da? Skal bo her da. Koronas helvete. Er det covid eller? Da er vi live, faktisk. Fra karantene. Isolasjon. Hva skjedde, Miss? Hva skjedde? Jeg har mistet hodet. Du har mistet hodet? Det er helt sikkert. Dag 2. Dag 3. Dag 3. For undertegnet det. For undertegnet det. Og gutta fikk jo covid, faktisk. Og da er det å finne på ting, da. Så du måske gire på å lære seg et chug. Vann? Ja. Nei, det er bare ute og sykle her. Herregud. Bare treffe oss. Tror du det var godt? Det? Der skal kjeften min ligge. Det var mer, det var mer. Snakk om å treffe meg i toppetasjen da. Din tur. Bare åpne munnen, så skal jeg... Ja, lukker jeg. Ok, lukker jeg da. Nå fyller du kjøpt meg. Ja! Det var bra. Ja! Full gønnings her da.
Good. En ny dag i karantena. Skal vi til Nymis? Og ja, vi ligger og soler oss. Jeg tror ikke den verste plassen å være isolert. Ah, isolasjon er seit, ass. Ja. Ikke mange som kommer ut av isolasjon nøttebrune. Det er så få. Jeg hadde varme på fotene. Korona, ass. Hvor langt hun er på å miste huet? Så sjukt langt unna. Det finnes ikke. Ikke til stede. Nei. Huet er på riktig plass, da. Man har fått litt sol i huet også. Fått litt sol i huet. Det er en sannummi se. Få litt sol i huet. Eller så lenge du har sol i huet. Det kan være skyet ut, men så lenge du har sol i huet. Var ikke det? Ja, impel på det. Enn du? Nei, det hjelper på da. Vi har ganske syk spot da. Vi kunne jo hatt en verre isolasjon. Vi kunne ha hatt det. Kunne hatt det ganske mye verre faktisk. Satt det på et karantenehotell på flyplassen. Rolig 20 kvadrat og... 20 kvadrat. Er det sveikt eller? Er det sveikt? Ikke på, ikke på oss. Nei. Dette er bare min leilighet. Jeg bare flyger over til Nymis. Jeg bare, halv Nymis. Ta oss litt sol. Ja. Du får en liten halvstår da. Sindre spør. Ja. Ja, men det var halvstår, det fikk jeg. Ok, faktisk ikke å gå med. Vi gitt deg en liten halvstår da. Kitchen. Nå skjer det mye sykt. Ja, det er ikke noe guida. Jeg er ikke noe råd på noen guida turer, altså. Jeg er ikke så råd på noen guida turer. Push and pay, bitch, push and pay, push and pay. Vi setter isolasjon. Det er det som har skjedd. Vi ble faktisk smittet av koronaviruset. Så det er bare å gratulere. Vi har vært flink, vi har tatt forhåndsregler. Men lel så er det mulig å bli smittet. Så det føles litt kjipt. Men vi koser oss i karantene. Jeg tror ikke den støggeste plassen å ha isolasjon på. Når vi har suttet og tænet oss i typ 2 timer. Så vi skal i hvert fall ikke klage på det. De snudde fort fra å tro at vi skulle kjøre World Cup i Mammut til å bli satt i isolasjon, buret inn. Ting kan skje fort, men også på fredagen kjenner jeg en ny vlogg, og da kommer det noe lifestyle fra isolasjon med gutta boys. Så vi kan ikke prøve å få på noen challenger, få på noe etterregnet, så gjør noe bra ut av det. Covid, ass. Hvis dere liker å følge med på vloggene, gjerne gå og subscribe, like videoen, og kommenter en kommentar, det setter jeg pris på. Og... Hva er det du driver med nå? Vlogger? Vlogger? Jeg må nemlig gire på å lage noen challenges til neste video, så hvis dere har noen challenger vi kan gjøre, kommenter det. Under. Vi må ha finger på, for vi mister huet. Det må vi. Det må vi. That's for sure. Vi snakkes. Peace. Push a peach, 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 push a peach.